välkommen till dagens episode. Idag är det 21 december. Och det vill säga att detta är sista episode av Akademiets julkalender. Mm. Och nu kan ju vi bara slappa av och ta en välförtjänt ferie. Mm. Men vi har fortsatt med oss två gäster här idag. Vill du introducera dig själv? Ja, jag heter Sunniva Huse, går medie- och kommunikation på AKA. Mm. Ja, jag heter Lina, jag går 2MK. Mm. Nå är ju det snart jul och gläder dere dere? Ja. Ja, vad är det dere gläder dere speciellt till? Gave? Ja, selvfølgelig. Ja. Du då? Jag gläder mig till maten och vara med vänner och familj och ja, julstämning och ha det koseligt. Har du några juletraditioner? Går runt juletreet för gavarna. Gör det okej. Mm. Så koseligt. Vi har ikke plass, tror vi. Bare å gå rett på gavene. Ja. Ja, men jeg tror ikke egentlig vi har noe med det spesielle. Ok, tre nøtter til Askepott. Jo, ok, da, det ser jeg da. Ja. Når jeg har tid. Men ellers så tror ikke jeg har noe spesielle. Mm. Jeg lurer litt på hvilke farger julekuler har dere på juletreet? Det varierer egentlig veldig. Mm. Vi har alltid rød, og så har vi enten gul eller sølv. Ja, vi har rød og gull. Ja. Mm. Ja. Ja. Mm. Hjemme har bare alt som vi kan finne som kan være på juletreet. Så vi har ikke noe tema, vi. Hva med du da? Vi har rød og gull. Mm. Ja, jeg tenker at vi nå kan gå over til dagens videoklipp. Nå skal vi... Så vi vet ikke hva vi skal gjøre. Skal vi stå her og bare håpe at det kommer noen? Ja, skal vi bare stå i heisen og bare tvinge alle som kommer til å nynne? Ja. Og så la meg vinne en sang. Nei. Det er til julekalenderen. Nei. Hva er det, altså? Midten av cringe, liksom. Ok, nå skal jeg nynne på... Spørsmålet er da, hvilken lærer er det i videoen? Husk å sende svaret til Messenger på fredag. Eller, siden dette er siste episode, så er det jo vel... I dag. Så, i dag, ja. Ja, men før vi avslutter, vil dere fortelle dere vitsen her? Det var to nisser som skulle gå over en vei. Og så ble den ene overkjørt. Da sa den andre, kom an, julenissegrøt. Ja, da, ja.